du lærer, skoleleder eller jobber med opplæring og digitalisering? Trenger du kompetansepåfyll? Da har vi studietilbud til deg. Ved Høgskolen i Østfold har vi fleksible og 100% nettbaserte kurs innenfor digitalisering i skolen. Er du skoleleder eller lærer, og vil vite hvordan man kan jobbe med endringsledelse i skolen? Da kan emnet digitalisering, skoleutvikling og utdanning og endringsledelse være et alternativ. Vil du lære mer om hvordan du bruker digital teknologi i din undervisningspraksis? Da kan emnet pedagogisk bruk av IKT kanskje være det du ser etter. Eller ønsker du å bli en mer profesjonell, digitalt kompetent lærer? Da kan emnet profesjonsfaglig digital kompetanse være et godt alternativ. Kanskje har du tid til flere emner på en gang? Vi har fleksibelt opptak fra 1. desember til 1. februar. Vi håper du blir nettstudent hos oss!